Ja, jo, Noen, her står vi i sola. Fy sømme for en morgen der. Du skal sende 3 stykker av gårde på IBU Cup, du. Ja, det stemmer det. Vilde Skotland, Ole Martin Erdal og Ingela Andersson fra Sverige klarte å kvalifisere seg til IBU Cup på Idrefjell. Og det er jo kjempeflott. Det er jo starten av vinteren. Og skal en få en god internasjonal sesong, så er det veldig interessant å være med tidlig. Og de klarer jo dette da. Før vi reiste til Natrostilen på kvalifisering, så var det en drøm at Vilde og Ole Martin skulle klare det, men at drømmen skulle slå til. Nei, det var det satt inne altså, men så gjorde han det. Og jeg er jo så glad. Jeg vil jo berømme de for fantastisk skyting, Ole Martin med 29 treff den helga, og Vilde ikke langt bak. Nei, men på herresiden så viser Ole Martin at det er nødt til å ha for å klare det, fordi at det er så mange gode seniorløper i Norge, og det er alltid noen som overpresterer, litt yngre, og så er det noen av de elitlag som er gode, og så er det noen private, for å kalle det sånn som oss, som får det til og ikke får det til. Så skal han klare å bli komme seg ut, da må han skyde 29 eller 30 den helgen der. Jeg må få lov å avslutte med en ordentlig gratulere til deg, Jonvar, for det er fantastisk, altså. Vi snakker om 25% av laget skal ut og reise. Ja, det er helt fantastisk. Det er kjempebra. Og takk til deg også, og takk til utøverne, og takk til dere som trykker like på Facebook, for dette liker vi veldig godt.